Hallo, Geir. 600 kamper, ja. Da vet man ikke helt hvor man skal begynne, for det helt Sir Alex Ferguson-takter. Det faktisk så mange kamper for en klubb at det nesten ikke til å tro, i hvert fall ikke den tiden vi lever i nå i 2020. Det en enorm prestasjon. Det føles jo som en mannsalder. Jeg har jo hatt kanskje fem forskjellige yrker i løpet av de 600 kampene du har trent Røa. Vært på en god del av de kampene, Geir. Jeg satt jo der da Fiane sparka svampebøtta i trynet mitt i rent raseri fordi du trodde hun var skadet og bytta henne ut. Jeg har kanskje sett litt mer av deg enn ønsket etter cupfinaletriumfer. Og du har altså holdt den klubben og det laget i gang så lenge. Enorm respekt, Geir, både for det du har gjort for Røa og det du har gjort for fotballen. Så at du skal feires litt ekstra etter 600 kamper, det tar jeg som en selvfølge. Og så skal jeg ikke utelukke heller, fordi det deg, at det blir 600 kamper til. Men gratulerer så utrolig mye.